Som gjest fra Rema 1000-ligan for kvinner denne uken så har vi fått med oss forsvarskjempen til Storhamar, Guro Nestaker. Hjertelig velkommen til Tett på, Guro. Tusen takk. Nå i disse dager så har du fått beskjeden om at Rema 1000-ligaspill det utsatt til februar. Hvordan har du og dine lagvenninner tatt den nyheten? Nei, det kommer litt brått på og uforventet egentlig. Det var en sånn Snapchat-gruppe hvor vi så det på VG og bare, oi, hva som skjer nå? Så skulle vi ha trening, og så var det, ja, for bare, Kenneth var sånn, nei, det skjer jo ikke, og så da var treningen ferdig, og da var det utsatt 2 uker, da. Men vi får ikke gjort noe med det, det jo kjipt, veldig kjipt, egentlig, men ja, får ikke gjort noe med det, så da må vi bare ta det som det kommer. Ja, har Kenneth klart å lage en treningsplan på hvordan de 2 ukene vil bli senest ut? Ja, han har sett i gang fortan, så det en ny plan med en gang. Det bra. På lørdag så spilte dere mot russiske Astrakhanotsja i European League, og du gjorde det jo ganske greit. 8 skåringer ble det på deg. Hvordan var den kampen? Ja, den var veldig bra. Egentlig var veldig mange som gjorde det veldig bra. De jo et veldig godt lag, så vi var godt forberedt og var veldig spente på hvordan vi skulle gjøre det, men vi følte vi fikk gjennomført en god kamp, og det ser man jo at vi gjorde da. Ja, etter tapet mot Bayern Mare var det litt sånn, ble dere noe mer nervøse da før oppgjøret mot Astrakhanotsja, eller hvordan var inngangen på den kampen? Vi ble kanskje litt mer sikre på at vi har der noe å gjøre, for vi før Bayern Mare så var vi liksom, ja, hvor gode er vi i forhold til de beste da? Men etter den så fikk vi jo skikkelig, liksom, ok, vi har noe her å gjøre, og da tror jeg vi fikk enda mer at vi kan slå Astrakhanotsja, eller det, tror jeg. Jeg har slitt med det navnet tidligere i testballsesongen, ja. Da de skulle spille kvalik mot Byåsen, nei, mot Molde, så du ikke den eneste. Men hvilke mål og ambisjoner er det dere egentlig har i Europa den sesongen her? Nei, det jo litt å komme så langt vi kan. Og føle at vi har fått ut det vi kan, da. Så, ja. Vi får se hvor langt det går. Beveger oss litt videre til serien. Dere er ubeseiret på 12 kamper og har full pott. Hvordan er det? Det regner jeg med er en komfortabel hverdag. Nei, det er veldig gøy. Veldig morsomt, egentlig. Vi har jo ikke gjort det. I Storhamar har hatt så lang seiersrekke egentlig før. Så det egentlig veldig spennende. Vi har jo prestert litt variert, men vi har likevel klart å vinne da. Så det synes jeg er veldig bra, veldig fornøyd med det da. Og det er knyttet ganske mye spenning til de kampene mot Viper som kommer senere i sesongen. Er det litt spesielt at dere på en måte ikke møter de halvveis, sånn som man normalt sett kanskje ville ha gjort? Ja, det er vel det, for da er det jo mye som ligger i de to kampene da, men vi har snakket veldig mye om at i fjor så hadde vi jo faktisk de på målforskjell, men på grunn av kampen vi hadde tapt tidligere så vant vi ikke da. Så vi har vært veldig fokus på at vi skal ta alle lag vi skal ha, og så da så det blir ordentlig kamp mot Vipers da. Ja, hva tenker du om det styrkeforholdet der? Har Storhamar gode muligheter, tror du? Det er spennende å se. De gjør jo sakene sine bra de også. Og de har litt flere spillere enn oss, og flere spiller på landslaget, eller vi har jo ingen på landslaget, bare på rekrutt. Men så det blir veldig spennende, men vi er jo motivert som alltid. Og som vanlig i en håndballsesong så skjer det litt endringer i tropper rundt omkring. Det har skjedd litt endringer hos dere med Kristin Venn, som, ja, vi kan jo gledelig si at hun er gravid da, men med danske Ann-Grete Nørgaard inn, hvordan har du på en måte merket den danske rutinen hennes? Nei, den har kommet igjen. Hun har glidd veldig fint inn i laget og har lyst til å bidra, og ikke bare, hun har liksom prøvd med en gang å si snakk og gi alt hun kan da. Så det har vært veldig positivt. Det er jo trist, eller det er jo kjempebra at det er jo koselig at Kristin er gravid, men at også at AG kom inn da. Jeg har fått kallenavnet AG allerede. Blir litt sånn som et automatgevær også, men er det, ja, hvordan har du på en måte merket at hun har kommet inn i den troppen? Jeg tror det er bare den respekten vi har for hun da, at hun har vunnet så mye som hun har gjort, at man hører jo litt ekstra etter når hun prater da.
Så man merker at du har mye å komme med, for du har jo mye å komme med. Så man tar det veldig til seg, da. Du er fra Gjøvik, men kan vel da si at du bor på feil side av Mjøsa? Hvordan fungerer det i hverdagen? Det er litt sånn sketsj i det, men nei, det har fungert veldig fint. Er det da På nordsikt i Gjøvik. Er det så standard man sier hvis man må havne på Hamar når man er fra Gjøvik og kan se over? Men Ja, litt. i slutten av 2019, selv om du var skada vel da, så signerte du en treårskontrakt med Storhamar, som gjør at du har jo litt tid igjen der. Hva tenker du egentlig om som egen håndballkarriere og framtiden? Hva er mål og ambisjoner? Nei, jeg har lyst til å nå så langt som jeg kan. Og føler jeg er på et perfekt sted nå, egentlig. Jeg får spille mye, og Europacup er veldig god matching for meg, da. Så jeg trives veldig der jeg er, og håper at vi kan få Storhamar opp og fram, da. Hvordan er håndballhverdagen din på Storhamar, eller på Hamar, da? Den er veldig bra. Gruppa er helt super, og det er veldig mange som vil veldig mye, så treningen er veldig bra. Og så har vi en veldig bra fysisk trener med Ole Kristian, og bra trener med Kenneth også, da, og Espen, som gjør at vi jobber for noe, da. Det er ikke bare drakk på trening for å trening, det er for å trene. Vi skal opp og frem. Ja, men det er supert, Guro, at du hadde mulighet til å stille her hos oss i Tett på. Så får dere bruke den 14-dagers påtvungne hvilen, eller kampfri blir det vel mer riktig. Dere får vel ikke hvile av Kenneth. Oppkjøring nummer tre. Oppkjøring nummer tre. Masse lykke til videre i sesongen, så ses vi plutselig. Tusen takk. Ha det.